Vi er på Lillestrøm for den aller første transport- og logistikkmessa siden pandemien. Endelig samles norsk transport- og logistikkbransje seg sammen for å vise fram alt som ruller og går på norske veier. Nova Spektrum fylt opp med lastebiler og ja, i hvert fall noen busser. Velkommen til messe! I den første hallen på messa så har vi ulike påbyggere. Vi har ZF, men størst av alt her inne er Scania. De har ingen busser her inne, men de har vaffel og kaffe. Men det står busser på utsiden, for det også et messeområde ute. Og de bussene skal vi ta en titt på snart. Men Busspart holder til her inne. Vi skal høre litt hva de har å si om messa. Morten Larsen heter jeg, og jeg representerer Busspart-gruppen, som da består av Busspart, Veidek og Metrotek. Nå har vi vært her i tre dager, og det har vært så god stemning. Kjempemoro å få vise fram produktene våre. Vi har Fogmaker som slukker motorbranner. Vi har SitSafe, ta vare på barn i buss. Og vi har demonstrasjon av 360-kameraer bak her. Og ikke minst da Veidek, som er her med det grønne skiftet, som da består av veldig mye grønne produkter. Vi har jo noe som heter en PDI-avtale med verdens største produsent av elektriske busser, BYD. De tar vi imot på havna i Drammen, tar de med til hovedanlegget vårt på Råde, og tar klargjøring der, monterer billettsystem, alt det som ikke er da montert på fabrikk da, i Kina. Nå leverte vi 183 busser til Oslo, Oslo-anbudet nå i sommer. Det er 183 Solariser. Da fikk vi også inn rundt 40 gamle Solariser som ble utrangert. Og de har vi vedlikeholdt, utført PKK og gjort de klare da, til eksport. Bak her så kan dere også se at det største prosjektet vi har gjort til nå, det er over 400 busser til Trondheimsanbudet. Så det er en del klargjøring for busser fra Volvo og Scania. Først her i den midterste hallen finner vi de første bussene på messen. Og her ser vi en Setra som Geilo Turbusser har kjøpt. Og så står det også en liten Inturo her som har ganske fint interiør. Og vi skal høre med Bertil og Sten om både bussene, men ikke minst også hvordan det nå går i bussmarkedet. Velkommen til Bertil og Sten lastebil og buss på Transportlogistikk 2023 Lillestrøm. Mitt navn er Jon Øyvind Rist. Jeg er da salgsdirektør for buss i Bertil og Sten. Vi har da gleden av å stå her og presentere våre flotte produkter. Her har vi da vår toppmodell Setra Comfort Class, og vi står her med en Mercedes-Benz Inturo. Vi har valgt å presentere Setraen som state of the art tur reisebuss, som det er. Og vi har valgt å vise fram da en Inturo, som tradisjonelt er da litt tenkt på som en rutebuss i Mercedes-segmentet, som vi har stashet opp litt for å kunne vise at Inturoen har et mye bredere bruksområde enn mange tror. Messa har vært godt besøkt, synes vi. Det har vært bra trøkk fra 9 om morgenen til 3-4 tida, både torsdag og fredag. Litt rolig på ettermiddagen, og så ser vi et kjempebra trøkk i dag, men et litt annet klientell, føler jeg, på lørdag enn det har vært tidligere i uka. Vi har gode vafler selvfølgelig der borte, som trekker folk, og god kaffe, men vi har også veldig mye bra produkter her. Bussene som sagt, og ikke minst lastebilene våre, Unibogen som står bak oss. Veldig stor interesse. Nei, altså markedet på buss har jo virkelig skutt i været. Nå har jeg vært så heldig å få jobbe med buss kun i 3 år, men har jo vært med på en veldig stor utvikling. Jeg ble ansatt i stillingen midt under pandemien, og vi solgte vel så vidt busser det første året, og vi har stadig bygd ordrereserve. Vi står nå ovenfor en ordrebok på 2024 på rundt 100 busser. Og vi ser jo etterspørselen, den er jo enorm. Hadde vi hatt buss på lager, så skulle vi solgt langt mer buss både i år og neste år. Så det er veldig hyggelig å se, og vi håper den trenden fortsetter selvfølgelig.
av de viktigste standene her på messa i dag, det er denne som står bak meg. Følg drømmen, ikke strømmen. Vi trenger sårt nye bussjåfører og lastebilsjåfører, men lastebilsjåførene er litt heldigere, for der er det alltid mennesker som vil jobbe, men for oss som driver i bussbransjen, så er det veldig viktig å få rekruttert nye, unge, lovende folk. Så nå skal vi høre litt med Vy, som har vært ute på en Norgesturné for å prøve å rekruttere nye bussjåfører. Mitt navn det Børre Christian Hansen, og jeg jobber da som opplæringsleder i Vy Buss. Siste 4,5 uke blir det vel nå, så har jo vi da vært på turnéen med Følg drømmen og ikke strømmen. Oppsøkt av videregående skoler rundt omkring, som da har primært VG2, eller VG1 og VG2, transport og logistikk. Og formålet er jo da å rekruttere til bussjåføryrket. Det er klart at i dagens situasjon så er vi, jeg skal ikke si at vi er en utdøende rase, for det er vi ikke. Men vi er jo en aldersgruppe som er fra, si, 55 pluss. Vi trenger jo rundt 1000 sjåfører ekstra hvert år nå fram mot 2030. Altså for å fylle opp i forhold til det som da blir av naturlige fratredelser og andre årsaker. Vi må fylle opp etter hvert som skapet blir tomt. Jo, det som jeg tenker er viktig er at for det første når jeg tenker fremtiden, så er det jo det med å skaffe seg en sikker jobb, forutsigbarhet, gode karrieremuligheter for den som ønsker det. Så det er en bransje som er og egner seg også da uansett kjønn. Veldig spennende og spesielt å få jenter inn i bransjen. På turnéen så hadde jeg med meg denne her, Silje. Fantastisk representant. Hei, jeg heter Henning Løstad, jobber for VDL. Vi er her på transport og logistikk med VDL, hvor vi har valgt å vise hva VDL kan tilby i det store spektret. Derfor har vi med oss en energikonteiner. Det er jo en stor powerbank, egentlig. Den her er den minste modellen vi har. Vi har også større modeller med mye mer kilowatt. Dette er en 60 kilowatt. De store kan være helt opp i 820 kilowatt. Finne til peak shaving, lading av maskiner, kjøretøy, diverse. Bare fantasien som setter grenser. Det har vært mange innom som har vist interesse for denne type produkter. Både i de små og de store, og i alle mulige varianter hva de skal bruke det til. Selvfølgelig veldig mange med maskiner, kjøretøy som trenger lading, sånt noe. Den store vi kom med, den har blant annet innebygd lader. Det vil være mulighet for hurtiglading av store kjøretøy og maskiner. Hei, jeg heter Raymond Sørli, kommer fra Oslo Taxi Buss, deltar på messen her sammen med påbygger, hvor vi presenterer denne løsningen her, som er en Iveco Daily biogassbuss, bygget som en skolebuss som vi bruker i våre kontrakter. Vi har for øyeblikket 12 busser identisk med den her, men vi har mange flere biogassbusser i vår flate. Og en 50-60 stykker totalt. Denne bussen har en rekkevidde på ca. 300 kilometer. 300 kilometer det er perfekt for vårt bruk. Da. Så det er, må nok fylles en gang om dagen, men det holder gjennom dagens kjøring. På denne bussen her har vi valgt å bruke en innredning fra AV-Sark. Kontrakten krever 3 rullestoler og 7 sittende passasjerer samtidig. Og en fleksibel innredning som gjør at du kan kjører flere sittende når du ikke har rullestol ombord. Og på denne løsningen så kan du raskt bygge om fra 3 rullestolplasser til 15 sitteplasser for gående. Men det er ikke bare her inne på selve messeområdet, det er busser og lastebiler. Her ute så er det et svært område. La oss gå ut og se om vi finner noen busser der også.
name is Tim Schuler. I'm head of sales bus of MAN Truck and Bus in Norway. I'm glad to be here due to two reasons. First of all, our new MAN Line City Electric 18 meter just arrived before the fair to get ready until December for the big project of 76 electric buses here in Oslo East area to Unibus. And the second reason beside this celebration to have this bus here at the fair is I'm 1 year here in Norway leading the bus department, and we can look back on a very challenging year but a very successful year in terms of sales and in terms of make a lot of things happen in the market together with our customers. And I think that's a good day. We brought the nice weather and we're looking forward to the year end rally in with the delivering of the 76 buses, and also for sure plan already for the next year. And I think we will have a lot of new things coming. We have also the Neoplan Skyliner, I would say the star on our coach product portfolio. We are quite glad to having this bus on the fair because we are meanwhile ready for the configuration of also entering the express coach market. So this is one part, but on the other side, this fantastic bus gives us the opportunity here in Norway to see this beautiful country not only from the low level, also from the upper level. So I think this bus is a perfect fit for the market. Jeg starter med å si at jeg heter Olav Dorflot og er leder for buss i Norsk-Scania. Og på denne transport og logistikk 2023 så stiller vi med to busser på en utestand. Og vi har per i dag en Scania Irisar i8, treaksler på standen vår. Og vi har en Scania Touring treaksler med på stand. Det er to bussene vi stiller med i år, og det er busser som er beregnet for tur- og ekspressbusskjøring. Jeg kan jo si at den Touringen vi har, det er jo en Touring som vi kaller egentlig Scania Touring HD Express. Det er bygd som en ekspressbuss med bakdør, bak toalett, kjøkken ved inngangen bak og rullestolheis som ligger over drivakslingen med egen dør inn i siden til rullestolplassen der. Så det er en buss som er universelt utformet og er beregnet på at den kan gå i rutetrafikk, enten som langrutebuss i et anbud eller som er ekspressbuss i en kommersiell ekspressbussrute. Den Irisar i8 det er en mer ren turbuss. Det er en buss som er beregnet for turkjøring og kan jeg vel si er litt mindre egnet for langrute, bare med tanke på å montere inn skiltkasse og alt sånt, så vi påstår det mer som en ren turbuss. Skal vi ha en ekspressbussvariant av Irisar, så anbefaler jeg en i6 S i stedet for, som er en mer egnet buss til den type trafikk. Hei, jeg heter Geir Våme. Jeg har solgt buss siden 1980 og vært med på dette livet i ganske mange år. Det startet egentlig med det at jeg var selger i Robert Bors Norge, og den gangen bodde jeg i Drammen. Så averterte jeg Resai av Drammen etter busselger. Så søkte jeg på den jobben, og dagen etter så sto det en kar på døra og ville ha meg på intervju. For jeg hadde relasjoner til bussbransjen fra før. Der startet det da med DAF i Drammen. Så varte det et snaut år, og så gikk jeg over til DAF Norge i Råde. Så var jeg der til 1985, og da begynte jeg med Junker. Så hadde jeg Junker i agenturet der i ca. 20 år, og så begynte jeg da med Setra på RSA i Drammen. Og var Setra-selger nummer 1 tre år på rad i Europa, etter folketall, så det var ganske artig. Ja, hvis vi ser på nye busser i dag, så er det jo stor forskjell fra jeg begynte da, for den gangen var det jo ikke noe aircondition-anlegg. Blant annet ikke noe ordentlig klimaanlegg, men det kom etter hvert i 1985, så hadde vi jo ordentlig klimaanlegg i bussene. Og den gangen hadde vi også kollisjonsbeskyttelse, bussene våre, som dessverre ble borte. Noe dere kan se på ulykker som har vært med buss, men det kommer det tilbake igjen nå. Men det som er, det koster kun 30 000 kroner, den bjelken som sitter foran. Det er ikke større kostnad, men den vil ikke selskapene ha, for det at da detter de ut av anbudet, påstår de. Ja, det var tull. De
Det skal ikke være en eneste transportmesse uten at du har noen gode veteran lastebiler og busser. Og bak meg så står det tre veteranbusser. Alle har gått for Skøyen sin tid. De tre bussene har ulik chassis og ulik påbygg. Det er altså Mercedes, DAF og Scania chassis på dem, og det er VBK, det er Skøyen sitt eget karosseri, og så er det Lio karosseri på den ene vi ser nærmest her. Utstillingen i år inneholder alt fra veteranlastebiler til busser til påbygg. Altså, du har kraner her, du har busser faktisk som står utstilt fra Scania, MAN og Neoplan. Og en annen fordel når du har en utstilling er at du har ikke noen limit på høyden. Så her kan du også stille ut kraner der du kan vise hvor høyt du kan løfte, hvor tungt du kan løfte og langt du kan løfte. Men du har en ting til som er her ute, og det er en tanks med en ordentlig V12 dieselmotor. Og ryktene sier det at med gummibelter så har han en toppfart på 90 km i timen. Tusen takk for at du så filmen her i dag. Og om du liker det du ser, klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt det som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss, kanskje på en annen messe. Ha en god dag.